I perioden mellom 1550 til 1650 så ble noen av de største krigsskip verden har sett bygd i Norden. Det vil si landene Danmark, Sverige og Norge. Dette synes litt ulogisk ettersom vi lå i utkanten av det sentrale Europa. Så hvorfor skjedde nettopp denne byggingen og innovasjonen her hos oss? Forholdet mellom flåderne i Norden har i høy grad vært preget av krig. Mens forholdene for de enkelte flåder i de enkelte lande har vært forskjellige. Med prosjektet Nordisk Orlovsmarine får forskere fra hele Norden mulighet for å lave felles studier i den felles historie, der både kan føre til komparasjon og til bedre forståelse av den felles fortid. Det er nemlig sånn at man kan lære noe av historien hvis man vil, og det vil vi. Gjennom samarbeidet så ønsker vi å se på alle elementene som hørte til skipsbyggingen. Det vil si at vi skal ikke bare se på hva som skjedde på slippen, men vi skal jo se på logistikken rundt ved slippen og langt innover innland og i de ulike len, og opp til embedsverk, kongemakt, innovasjon og ekspertise. Altså kort sagt, alt som måtte til for å bygge de store skipa i Norden, og se på fellestrekker. Min oppgave i prosjektet Nordisk Orlogsmarine er å ta for meg logistikken ut i periferien, der tømmer ble fraktet fra innlandet til byggestedet ute på kysten i Norge, og videre det som ble fraktet til Danmark. I bakgrunnen ser vi Nidelva ved Froland, som var en sentral fløtingselv når tømmer skulle fraktes fra innlandet og ut til skipsbyggeriene i Arendal og Grimstad. Jeg kommer også til å gjøre sammenligninger med forholdene i Sverige. Dette prosjektet vil bekrefte det nære historiske og kulturelle båndene mellom de nordiske landene, og kombinert med det faktum at de nordiske landene har høy innsats og kvalitet innenfor forskning og innovasjon i internasjonal målestokk, så tror jeg vårt prosjekt bidrar til å gjøre nordisk samarbeid om forskning enda mer attraktivt i fremtiden. For å løse oppgaven så vil vi bruke det vi kaller tverrfaglighet. Det vil si at vi lytter ikke kun til historikere, men vi ønsker å dra inn så som marinearkeologer, vanlige arkeologer, byggeekspertise, skipsarkitekter og mange andre, sånn at de vi finner ut av er felles enighet om. Tverrfaglighet gir alltid langt bedre resultater. Resultatene vil formidles på nye plattformer. VR, 360-graders film, 3D-modellering har gjort at vi samarbeider med Universitetet i Agder for å vise resultatene på en ny og spennende måte. Vi tror dette vil være med på å engasjere yngre generasjoner. I samarbeid med Jon M. Puntervold, som driver et av de største green screen-studioer i Norge, vil vi prøve å manifestere 3D-modelleringer på film. Mitt navn er Morgan Konnestad, jeg er studieprogramleder for studiet Multimedieteknologi og design i Grimstad. En av profilene i studiet som noen av studentene fatter interesse for, det er 3D-modellering og animasjon. Så hvert år er det en del studenter som etterspør prosjektoppgaver innenfor det her feltet. Og da er det jo veldig moro, synes det, når vi har lokale krefter som kommer og kontakter oss, som vi kan hjelpe dem med noe lokalt. Og i år er vi jo blitt kontaktet av Geir Aasen og Jon M. Puntervold, om vi kan hjelpe deg med litt 3D-modellering i forbindelse med et landskap og et skip, som de vil se hvordan så de her faktisk ut i virkeligheten. Og jeg har da fått lov til å være formidleren som formidler kontakten mellom de her oppdragsgiverne og våre dyktige studenter. Og så kan jeg spent få lov til å være med på veiledningsprosessen og se på hva en kommer fra. Det var at jeg synes det er veldig interessant med historie. Og det å kombinere med 3D-modellering, hvilket jeg synes er artig å holde på med, det kan jo være med å skape interesse for folk da, som kanskje ikke er så opptatt av historie, eller gjerne vil få litt mer ut av ting da, enn å bare lese gjennom en bok, så å si. Så visualisering kan være med på å gjøre læringen mye mer artig eller spennende, interessant.
Nordisk Orlogsmarine samarbeider tett med næringslivet. En av de store støttespillene vi har JBU Holding, som koordinerer næringsliv, forskning og universitetsmiljø tett sammen. Selskapet er blant annet engasjert i shipping, eiendomsutvikling og fornybar energi, og gir en mulighet for studenter til å knytte seg mot næringslivet på et tidlig stadium. Et videre mål, det er at resultatene av forskningsprosjektet skal kunne inngå som emner i universitetsstudiene og gi studiepoeng. Det er derfor en glede å se at vi har vekket interessen hos unge bachelorstudenter allerede. Og, ja, jeg har valgt å jobbe med fotogrammetri, fordi jeg liker å utfordre meg selv. Og det første jeg så med den oppgaven er at det var veldig mye nytt og veldig variert med tanke på hva jeg har vært borte før. Og veldig mange forskjellige felt da, innenfor det jeg har lært. Jeg blant annet den delen hvor man skal ta og gjøre TED-objekter ut fra objekter som man tar på bildet. Det synes jeg ikke er alltid spennende. Nye programmer, det å programmere, det å legge det inn i VR. Og det er rett og slett der mye nytt. Det unike med Nordisk Orlogsmarine er at alle personer som deltar, gjør det av genuin interesse. Dette er ikke et prosjekt som nødvendigvis kaster av seg store kommersielle verdier, men vi ser resultatene av forskningen som mye viktigere, og at det er en sterk driv i prosjektet som alle som er engasjert i gjør på grunn av de har interesse for forskningen. Jeg har valgt denne oppgaven på grunn av at jeg er glad i 3D. Og jeg synes det er litt interessant hvor mye norsk historie som egentlig har gått litt glemt i bøkene. Og det kan være veldig fint å få dette visualisert fram. Sånn at allmennheten kan få litt mer kunnskap på norsk historie. Det som kan bli utfordring er jo selvfølgelig alle detaljene som skal inn i det her. Og hvordan vi kan få det til å stemme mest mulig overens med virkeligheten, slik at folk kan få et godt inntrykk av hvordan det var på den tiden. Takk for at du ville se på denne lille introduksjonsfilmen, og en stor takk til alle som deltar her fra Norge, Sverige og Danmark fra ulike fagfelt.